Kong Atle Antonsen er i gang med å piske fem nye kjendiser i Kongen befaler, og det har allerede Kine rukket å utvikle seg et grenseløst og grusomt hat mellom to av deltakerne. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Han er jo en usportslig type. Veldig usportslig. Han sørget for at jeg tapte en øvelse uten at han dermed vant selv. Han unnet bare ikke meg poengene. Hva er viktigst for meg? Er det å vinne episoden, eller er det at du ikke skal vinne denne oppgaven? Derfor går jeg for å ende dette spillet ved å legge E3. Jeg synes det der er det mest patetiske trekket noen deltaker har gjort i Kong befaler noen gang. Jeg vet ikke hvem som er nærmest hverandre, men de som er lengst unna hverandre, det er nok meg og Espen. Han er vel den som irriterer meg mest. Jeg tror han har lyst på den besteviseplassen som jeg har, og siden han er eldre, mer vis, har mer erfaring, og jeg har en mye større karriere enn jeg noen gang kommer til å få, så mener han at jeg har stjålet plassen fra han. Til at ingen vet hvem han er, så har han jo en helt... Hvor kommer den jævlig oppførselen fra? Så ender vi faktisk i tottene på hverandre. Jeg har jo sett og deltatt i noen slåsskamper opp igjennom. Det stod ikke noe tilbake for de. Nei, det gjorde det ikke. Jeg ga så mye goodwill i de første møtene og sånn, men nå er han bare min argeste fiende. Jeg unner han ingenting.